Thank you.
La oss alle be. Underets Gud, du lot din sønn bli menneske, unnfanget ved den hellige ånd. Vi ber deg, gi oss den tro som Maria hadde, og gjør oss modige som henne, så vi kan gjøre din vilje i kjærlighet og lovsynge deg. Ved Jesus Kristus, vår Herre, som med deg og den hellige ånd lever og råder, en sann Gud fra evighet til evighet. Amen. Det står skrivet hos profeten Jeremia i det 33. kapitlet. «Sjå, dager skal komme, sier Herren, da jeg oppfyller den gode lovnaden jeg gav til Israel og Juda. I de dagene og på den tida leter jeg det spire fram en rettferdig spire for David. Han skal gjøre det som er rett og rettferdig i landet. I de dagene skal Juda bli frelst og Jerusalem bo trygt. Og dette skal hun heite, Herren vår rettferd. For så sier Herren, David skal aldri mangle en mann til å sitte på trona i Israels hus. Slik lyder Herrens ord. Thank you.
1961 skrev Harald Lorentzen «Vær hilset, fru Bjerkås. Velkommen her nord. Du første prestinne i prestelig kor. Velkommen Guds ord at predike. Ha takk for din styrke og mandige mot, at trotse all fordom og rykke ved rot hint villnis, så mørket må vike. Hvem sagde at kvinnen ei duger til prest? Hvem sagde skomaker du blive ved lest? Hvem sagde at Paulus er frelser? Hvem var det som brakte oss frelseren ned? Hvem var det som sørget da frelseren led? Hvem var det som salvet hans føtter? Hvem var det som fødte den levende Gud? Hvem var det som brakte oppstandelsens bud? Hvem var det som gjemte i hjertet? Hvem vitnet om hvor vi skal søke og be? På Garisim eller i Nordlandets sne? Hvem var det som bede deg lærte? Gå, trøstig til kallet og frimodig vær. Guds ord må forkynnes blant øer og skjær, uaktet all motstand og hinder. Den tid er nu nær, da en biskop på stand ei alltid kan siges at være en mann, og hundretals prester er kvinner. Dette hellige evangelium står skrevet hos evangelisten Lukas. Da sa Maria, «Min sjel oppbøyer Herren, og min ånd fryder seg i Gud, min frelser. For han har sett til sin tjenestekvinne i hennes fattigdom, og se, fra nå av skal alle slekter prise meg salig, for store ting har han gjort mot meg. Han, den mektige, hellig er hans navn. Fra slekt til slekt varer hans miskunn over dem som frykter ham. Han gjorde stor verk med sin sterke arm, han spredte dem som bar hovmodstanker i hjertet. Han støtte herskere ned fra tronen og løftet opp de lave. Han mettet de sultne med gode gaver, men sendte de rike tomhente fra seg. Han tok seg av Israel sin tjener og husket på han sin miskunn. Slik han lovet våre fedre, Abraham og hans ett til evig tid.
Slik lyder det hellige evangelium. Da sa Maria, starte dagens evangelium fra Lukas med. Hva var det hun sa, og hvorleis sa hun det? I ettertid, når alt har roet seg, og vi vet hvordan det går, etter å ha hørt kirkemusikalske versjoner med fullt orkester av Marias lovsang, og etter å ha sett bildet av den seirende Maria, himmeldronningen, da er det lett å forestille seg at hun sång av full hals, glad som bare da, for seieren var vunnet. Vi har hørt pittelitt fra den latinske versjonen av Magnificat, og du kan glede deg til å høre den tyske versjonen om litt. Der Maria sier at Gud ser til sin ringe tjenestekvinne, seine elende magd ansehen. Derfor skal alle slekter, alle kindeskind, prise hun. Ja, det lyder jo seiersikkert, men det kan også være en tone av trass og kampvilje her. I går og i dag så har noen av oss blitt freista til å gjøre som Maria. Synge av full hals. Mi sjel lov, høg lover Herren. 60 år med kvinner som prester i den norske kyrkja. Prest Mathias resiterte helsingsdiktet til Ingrid Bjerkås, som vi nå vet at lederen av menighetsrådet på Alstahaug, lærer Harald Lorentzen, sendte inn til avisa for 60 år siden. Vær hilset, fru Bjerkås. Ha takk for din styrke og ditt mandige mot. 60 år siden, 1961, det var det året en del av oss ble født. Da holdt Ingrid Bjerkås sin ordinasjonstale nettopp på denne dagen, nettopp med Magnificat, Marias lovsang som preiketekst. Og i preiken så sa hun, vi må lære av Maria. 60 år siden. Det er en mannsalder, eller en kvinnealder, kan vi også si. Etter den tid så har vi heldigvis fått flere prester som er kvinner, og vi har større mangfold i kyrkja. Men er seieren vunnet? Skal vi lene oss tilbake og synge lovsonger og gratulere oss selv? Ja, vi skal feire. Maria budskapsdag, Bars bursdag, 60 år med kvinneprester i den norske kyrkja.
Men la oss virkelig ta inn over oss det Ingrid Bjerkå sa i Vange kyrkje denne dagen for 60 år siden. Vi må lære av Maria. For da Maria sa fram denne sången, så var ikke seieren vunnet. Alt var ikke på stell. Det kan vi lese mer om i Lukas evangeliet. Men sången får fram at Maria så noe, og så setter hun ord på det hun så. Noen spire, et frø som ble lagt i jorda, et lågmeldt løfte om at noe viktig var i ferd med å skje. Kanskje kom disse ordene i trass. Kanskje er det en protestsong vi hører. For herskerne var ikke støttende for trona ennå. Og de sultne var ikke blitt metta. Og nå skal du høre her. Det er de heller ikke ennå. I dag, 1921, over hundrevis av kvinneliv etter at Maria setter ord på det hun så komme. Ja, vi har kvinnelige prester og biskoper og kirkerådsleder, men stadig hører vi historier om kvinner som ikke blir sett, som kjenner seg usynliggjort, som ikke kommer til ordet i samlinger av uunnværlige menn. I kyrkja, som i samfunnet ellers. Og vi hører historier om de som ikke blir sett, og også de som blir sett på en ubehagelig måte. Bare for å si det høyt og tydelig, gratulerer med dagen. Kampen er ennå ikke over. Vi synger og hører Marias lovsang i dag som kristne kvinner og menn har gjort i alle disse kvinnealdrene med takk, men også i protest og trass. For de sultne har ennå ikke fått mat, og de rike sitter stadig på trona. Og vi som kvinner må stadig, akkurat som skeive, finne sammenhenger der vi kan dele erfaringer også av alt det som stadig ikke er på stell. Og da kan vi lære av Maria, og kanskje av Ingrid Bjerkås. Det dreier seg om makt, om å gi makt, og om å få makt. For min del så har jeg makt som biskop, men jeg har også blitt minnet om at, og dette har jeg blitt minnet om av søstre her til lands og over hele verden, at jeg er kvinne, men jeg er også hvit, middelklasse, velutdannet, og kan bli både belærende og arrogant. Takk, Maria, for at du inspirerer og hjelper søstre her og rundt om i verden til stadig å sette sanne ord på det som er, på det som stadig gjør vondt, og at du navngir det som er i ferd med å skje. Vi skal snart feire påske, og mange av oss har sterke minner fra påskedager før. En stor og festkledd kirkelyd som synger full hals, sammen med kor, orkester og orgel, de store påskesalmene, sånn at taket nesten løfter seg. Denne påska blir annerledes. Denne påska blir bokstavelig talt mer lågmælt. Kanskje gjør det at det blir lettere å se det mørkere som også omgir påskefortellingene. Maria lovsynger i dag fordi Jesus skal bli født. På langfredag får hun se at Jesus og hvordan Jesus lir og dør helt ensam. Kanskje
denne påska blir det tydelig både for deg og meg hvor skjørt påskebudskapet om håp er. Hvor skjørt påskebudskapet om håp og nytt liv er. Matteus forteller at kvinnene sprang fra graven redde, men jublende glade, og at Jesus sa til vennene sine, «Vær ikke redde. I påska og også i dag blir du og jeg utfordret til å finne teikn til håp for oss og for verden. Teikn på håp, små teikn kanskje, en knapt synlig mage som vokser, korn som blir lagt i jorda og som vokser opp. Tegnet er Jesus Kristus, Guds og Marias son. Ære være Faderen og Sønnen og den hellige ande, vår skaper, frigjører og livgiver. Amen. La oss bekjenne vår hellige tro. Vi tror på en Gud, den allmäktige Far, som har skapt himmel och jord, allt synlig och usynlig. Vi tror på en Herre Jesus Kristus, Guds helbornes Herre, Gud av Fadern för alla tider. Gud av Gud, lys av lys, sann Gud av sann Gud, född, icke skapt, av samma resen som Fadern, det han är allt mitt skapt. För oss människor och till vår frälse steg han ned fra himmelen. För oss under Pontius Pilatus led och blev begravet. Och solen tredje dagen siffrade och for upp till himmel, sitter med Faderns högra hand, skall komma igen i härlighet för att döma levande och döda, och hans rike skall vara utan ände. Vi tror på den helige ånd, som är Herre och gör levande, som utgår från Fadern och Sönnen. Tillbes och äres samman med Fadern och Sönnen, och som har talat genom profeterna. Förlåtelse. Och väntar i döds och skandelse och ett liv i den kommande världen. Amen.
Und ihm in wahrer Furcht vertrauen.
den Vätern alter Zeiten geredet und verheißen hat, erfüllt auch im Werk und in der Tat. Was Gott dem Abraham, als zu ihm in seine Hütten kam, versprochen und geschworen ist, da die Zeit erfüllet war, geschehen. Sein Sohn musste sich so sehr wie Sand am Meer und Stern am Firmament aus La oss vende oss til Gud i bønn. Gud, du som ble født slik vi blir født. Du som ble løftet opp av din mor, matet, sunget for. Gi oss vilje til å verne om alle menneskers liv, frihet, og likeverd. Det ber vi om. Gi fred på jorden. Gi rettferd blant folk og nasjoner. Gi liv, slik at vi snakker sant om oss og verden, synger i kamp, trass og håp, og sammen står opp mot alt som truer det mangfoldet du har skapt. Det ber vi om. Kom til dem som søker deg,
og til alle som kjemper med motløshet og sorg, til alle undertrykte, utstøtte, til alle sultne. Kom med det evige livs håp til de som skal dø, så vi vet at vi er sett, elsket, løftet opp av deg, du som har lovet at du vil gjøre alle ting nye. Det ber vi om. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.